skjer da, folkens? Vi har kommet til en ny video på kanalen. I dagens video har vi aller første weekendligen for 2024. Hvis du ikke har det allerede, gjerne like og abonner på kanalen. Du får 3 sekunder på deg. Klokken er nå 9:30. Jeg må spille ferdig de siste 10 kampene i FUT Champs. Hvis du lurer på hvor de andre 10 FUT Champs-kampene er, så kunne dere ha sett det på twitch.tv/mikalaves. Jeg pleier å streame der regelmessig. Sjekk meg ut. Målet som alltid er 11 seire, men denne uka her har vi en god mulighet til å få 14. Kommer vi til å få det? Dere skjønner hva jeg prøver å si, mann. Faen, ass. Dette er ukas lag. Dere ser tema for denne uka her. Jeg måtte revansjere etter forrige gang jeg prøvde å ha en Chelsea pass and present for Champs Run. Med det sagt, la oss hoppe inn i de siste 10 kampene for FUT Champs. Tror dere jeg kommer til å få mange free wins? For det er dritsent. Og i første match så møter vi Donnarumma, Walker, Vidic, Witzel, Theo Hernandez, Marquisio, Bellingham, Marcos Llorente, Salah, Dalglish og Mbappe. Å, fy fader, for et lag. Skal han gi meg free win? Please, helvete. Nei, det er så tull. Å, det er så tull, ass. Jævla, en PayPal. Jævla, en PayPal. Boom. Å, stolpetreff. Nydelig. Sett. Å, det er bra blokk. Å, jeg tror han skårer igjen, ass. Jep. Jeg blir pisset på her, altså. Wow. En gang jeg setter på kamera, jeg er helt katastrofe. Boom. Oh. Jeg føler jeg er i matchen, selv om jeg ligger under 3-0. Jeg leste han, jeg bare rekker ikke bort. Ja, GG's. Jeg ble pisset på. Ass. La oss håpe den kampen her går raskt for min del, eller treigere. Det laget her er det fullt mulig å slå. Det her må jo være en free win. Hvis det her ikke er en free win, da aner jeg ikke. Ja, takk. My guy. Hæ? Ask and you shall receive. Let's go. Når jeg spiller inn dette her, så var det akkurat the best-seremonien. Her var det mye interessant. Det mest interessante, eller spesielle, var at Messi vant prisen for årets fotballspiller. Årets mannlig fotballspiller, for å være mer presis. Det er så sykt. Han var ikke det. Og det er derfor jeg alltid kommer til å si Ballon d'Or og The Best og alle disse prisene her er en popularitetskonkurranse. Aldri i livet om Messi ble vunnet året 2023. Og hvis noen av dere prøver å kommentere, ja, men han vant VM. VM var i 2022. Det telles ikke. Og det er sykt at folk fortsatt holder på sånn her. Herregud. Han hadde et så bra lag også. Vi alle er enige om at Messi er GOAT. Han er tidenes fotballspiller. Året 2023 så fortjente han ikke å vinne. Og i neste match så møter vi Casillas, Llorente, Saliba, Yashin, Cancelo, Bernardo Silva, Kessié, Luis Figo, Eusebio, Ronaldo og Stoichkov. Det er et metalag, ass. Er det noen av dere som ser på de internasjonale cupene som foregår? Asian Cup eller AFCON? AFCON har jo hatt en interessant start. Salah bærer Egypt. De holder på å tape mot Tanzania. Tanzania, kan dere tro det? Jeg vet ikke hvilken plass de er på FIFA-rankingen en gang. Men det kan ikke være høyt. Også Nigeria får 1-1 mot Guinea. Det er også interessant. Det er også jævlig interessant at jeg slipper inn etter 2 minutter, 3 minutter. Ok, jeg må fokusere her litt, før jeg choker. Åh. Boom. Yes. Du kan ikke mene det der er... Nei. Faen, hva er det som skjer, mann? Nærmeste. Åh, stolpe ut. Ja, åh, herregud. Åh. Ja, bare la meg quitte den her også. Hva er det som foregår? Åh, herregud. Dette er ikke en bra YouTube-video, ass. Jeg har 1 seier på 3 kamper. Bro, jeg har recordet i 1/4, og jeg har gått gjennom 3 kamper. Og i neste kamp så møter vi Pope, Mukiele, Sauer, Brun, Lucas Hernandez, Zanetti, Kessié, Jolinton, Di Lorenzo. What the fuck? Er det her free win? Er det her en free win? Nei, jeg klager ikke hvis det her er en free win. Spill. Ok, konge. Ja, det er free win. Oi, ja. Ja, da. Hæ? Taktisk. Spiller ferdig alle kampene sine på mandag kveld. Jeg har spilt 4 kamper. 2 har vært rage quits. Eller free wins. Og så 2 har jeg blitt smashet. Vi elsker FUT Champs, gjør vi ikke? Og i neste match så møter vi Lloris, Cafu, Nesta, Lucio, Bompastor, Zico, Rooney, Luis Figo, Makalele, Lam, Opuskas. Det er en av de få gangene jeg ser. Var det 4-2-3? Men hvorfor er Solanke såpass langt unna? Åh! Oh. Hå!
Det er bra press. Det er bra press, men hvor faen er Dom Solanke? Flavia med innlegget. Boom. Ja, ja, ja. Det er Ruben. Det er Ruben. Haha. Loftus cheek. Fy, det er så sykt. Det er så sykt at den passningen når helt fram til Zico. Boom. Ja, ja, Dom. Dom Solanke. Faktisk, jeg har kjøpt en Dominic Solanke-drakt som er på vei. Ja, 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 jeg gleder meg til den kommer. Årets Bournemouth-drakt med Dom Solanke på ryggen. Finna go crazy. Ja, det er så tull, ass. Det er så tull, ass. Åh, ikke please, ikke la det være en sånn uke. Oi. Jeg måtte svare på en melding. Jeg tenker sikkert, hvem er det jeg svarer så sent? You would like to know that, huh? Åh. Bro, hva er det keeperen min driver med? Nei, det var bra løst. Bro, jeg skjønner ikke hvordan jeg er så åpen hele tiden. Hele jævla tiden. Ja, alle spillere mine kom tilbake i forsvar. Se! Og så spilleren min er drittreige til å komme opp. Åh, for en forferdelig helg, ass. Ja, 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 ja. Jeg har ikke vunnet en eneste kamp ordentlig. Begge seieren mine er free wins. Altså, i det tempoet her, jeg kommer til å ha flaks om jeg får 11. Jeg må vinne de siste 5 kampene for å få 14. Vi kan vel si at det ikke kommer til å skje, slik jeg spiller aldri i livet. Men han her har 5 at the back rat, ja. Åh, der kommer jeg ikke til å vinne, ass. Aldri i livet. Kip. Det er så sykt. Plutselig han får den boosten av pace. Takk, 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 takk. Det er bra. Og så skal han quitte på 0-0. Nei, på 1-1. Det hadde vært så typisk om han quitta på 1. Nei. Det er så tull, ass. Fy faen. Åh, denne episoden her er sponset av Det er tull, ass. Se. Å, herregud. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg gidder å spille det spillet her akkurat nå, ass. Åh, den siste perioden her er verste perioden jeg har hatt på det spillet her. Ja. Jeg har jo tidenes verste forsvar. Ja, tidenes verste forsvar på ekte. Det er som å se Chelsea i virkeligheten det her, ass. Jeg holder... Åh, herregud. Jeg har lyst til å smashe kontrollen min. Nei, bro, fuck det her, da. Det er røk 14 seire. Jeg kan ikke tro jeg har tapt 4 av 6 kamper. Og han har Alisson, Walker, Blanc, Kompany, Mendy, Torre, Abedi, Pelle, Hullit, Barcola, Eusebio, Dalglish. Wow, han gjør Barcola. Ja, det her kommer til å være en L-episode, ass. Åh, det er offside. Hvordan er det ikke det der offside? Hvordan er det ikke det der offside? Boom. Å herregud, Lavia. Ja, det her er ikke sånn de føles ut for de 10 første kampene, ass. Å, fy fader. Er det rødt kort også? Ja, men det er straffe. Skåret han, jeg quitter bare. Han skytter høyre. Jeg visste det. Ja, fuck it. Jeg gidder ikke det der, ass. Ja, jeg har ragequittet alle kampene i dag. Ja, jeg har 3 kamper igjen på å få 11 seire. Jeg har 3 kamper igjen på å få 11 seire. Kommer Manchester, Van de Sar, Van Bissaka, Ferdinand, Vidic, Theis, Scott McTominay, Mainu, Keane, Charlton, Garnacho og Beckham. Det hadde vært så typisk om jeg tapte denne kampen her også, ikke sant? Hvorfor ikke? Åja, det er free win. My guy. Tenk om han bomber. Yes. Oh my days. Jeg har fått 3 free wins. Alle 3 seierne denne episoden her har vært free wins. Åh, jeg har falt av. Jeg hadde store håp. Jeg tenkte, kan vi endelig komme oss tilbake til 14? Selvsagt ikke. Kan vi bare avslutte det hele med en ny free win? Nei. Lloris, Van Dijk, Paredes, Robertson, Cancelo, Rice, Sava, Dalglish, Sterling, Diaby og Martinelli. Ok. Boom.
det er sterk redning. Ja, ja, Dom Solanke. Ja, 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 Dom Solanke, hæ? Neida! Nydelig. Dom Solanke. Touchy. Og så bommer du. Det er min egen feil. Ah, han skal kutte her, ikke sant? Boom. Kvitte. Boom. Yes! Yes, Lavia! Du kan ikke... Å, oh, herregud, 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 herregud. Nei. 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 Faen, ass. Men bro, hvorfor er spillerne mine så jævlig dårlige i dag? Nei. Jeg kommer ikke til å få 11 seire. Åh, det her var en så dårlig weekend league. Vær så snill da. Takk. Nå da. Ja, takk, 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 takk. Faen, det er sykt at vi ikke har scoret tidligere. Yes! Det var smart av meg å sende det en gang til. Tulling. Ja da. Skal vi score på hodet med Dom Solanke? Boom! Ja, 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 selvfølgelig. Glem å score på hodet. Vi scorer brasse. Ja, ja, ja. For en scoring. Boom! Pow! Med venstre? Var det venstre? Ja, ja, ja. Vær så snill. Ja, takk. Boom! Tulling. Å, det var offside? Å, herregud. Å, herregud. Takk. Takk, takk, takk. Endelig fikk vi 11 seire igjen, og det er så jævlig trist, for det der hadde så bra potensial. Det er trist, ass. Ny uke, ny 11. Men det er alltid målet. Men dere vet, selv om målet er 11 seire, så blir man fortsatt skuffet over at man ikke når høyere enn det man kunne. Jeg skal gi bort den siste kampen, og så er vi klare for rewards. Var det bare jeg som hadde en forferdelig weekend league denne uka her? Spillerne mine føltes som at de var gjørme, dårlig touch. Bro, pace eksisterte ikke. Plutselig ta faen meg 93 pace. Det føltes som han hadde 43 pace. Jeg har skjønt at å ha meta-spillere, altså Eusebio, Cruyff, Dalglish, de spillerne her, de gjør livet ditt så mye enklere, for de er cracked. Eusebio, faen meg, han må jo være en topp 3 beste spisser i dette spillet her. Mbappe også, jeg har ikke prøvd Mbappe enda, kanskje jeg må gjøre det. Men i hvert fall de neste weekendliggene, så skal jeg gå all out for å lage et sweaty lag. Men uansett, vi fikk rank 5 som alltid, eller som veldig vanlig, utenom de få innslagene av 14. Dere ser rewardsa her på skjermen, det er de standard rewardsa som vi alltid pleier å få. La oss håpe på noe bra. Vi har faktisk en god del packs, vi har masse player picks, eller vi har et par player picks, og så har vi et par veldig gode packs som jeg gleder meg til å åpne. Som alltid, hvis du har likt videoen, lik videoen nå for å gi oss god lykke. Vi starter med det verste da, 75+. Og her får vi ikke en dritt, som forventet. Da har vi neste. Skal vi få noe bedre ut av den? Selvfølgelig ikke. Ja, det spiller ingen rolle hvem vi tar der. Og så har vi de tre pakkene her, eller player picks her, som vi kan få noe bra utifra. Eller kan få noe bra fra. Første så får vi ikke noe bra. I neste kan vi få noe bedre, vær så snill. Her får vi... Heller ikke noe bra. I siste kan vi få noe bra, vær så snill. Over 85. Vi får en inform. Inform så er verdt det ganske mye. Men det her er en enorm L. Enorm L. Ja, er det på tide med neste 85x2? Skal vi få noe bra ut av den? Selvfølgelig ikke. Er det Spania, så skipper jeg. Det er Portugal. Det er Cam. Er det Bruno? Det er Bruno Fernandes. Bruno. Bruno. Åh, Allison, men jeg har... Åh, det er tradable, det er tradable. Ok, det er tradable. Skal vi bare selge den en gang? Han går for, ja, vi kan prøve å selge han for 40k. Neste, 82x2. Skal vi få noe bra ut av den? Og Frankrike. Centerback. Åh, hvem er det her? Er det Renard? Kan en jeg ta feil? Jeg skal ikke live. Jeg tar ofte feil. Neste, Kroatia. Er det Modric? Selvfølgelig er det Modric. Jeg har pakket han jævlen her 50.000 ganger, føles det som. Vet du om vi kan ta 84+ campaign mixpakka? Skal vi få noe bra ut av den? Centurions. Belgia. Å herregud, jeg pakket han her forrige uke, gjorde jeg ikke. Å herregud.
Åh, herregud, jeg packa den her forrige uke. Yep. Eller siste gang, jeg husker ikke. Kanskje det var forrige, kanskje det var uka før der igjen. Oi, vi får en Fire-spiller. Tyskland. Jeg har han. Jeg har han. Men heldigvis, det er tradable. Heldigvis er det tradable. Fy faen. Jeg var ikke glad for å få Gunther. Åh, 83 ganger 10. Skal vi få noe bra ut av den? Selvfølgelig ikke. Portugal. Senter mid. Hvem kan det være? Det? Bernardo? Ok, det er nice. Kan det være noe bak? Nei. Ingen bak. Det er bare Bernardo Silva. Det her er ikke så bra egentlig. Jeg vet ikke hvorfor jeg er gira. Og så har vi en 87 ganger 3. Skal vi få noe bra ut av den? Selvfølgelig ikke bare gullspillere. Norge. Cam. Ødegaard. Å herregud, det må være noe av det verste jeg har sett. De rewards her må være noe av det verste jeg har sett. Hvem kan det være bak? Harry Kane? Hvorfor kommer ikke Harry Kane først? Oh, det spillet her er så spesielt om dagen. Hvorfor kom ikke Harry Kane først? Wow. Og så har vi ultimate pakka. Jeg tipper, ja. Det var det jeg forventet. Ikke en dritt. Er det Declan Rice? Nei. Hva heter du? Magul? Nei. Malway? Stanway er det. fy flate. Fy faen. Er det en grunn til at vi klager? Når man får disse typer rewards. Dette er uten tvil den mest bitchy episoden av meg. Fordi jeg har bare klaget.